Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Ein Mann liegt auf dem Sterbebett und sagt zu seiner Frau, ich muss dir etwas beichten. Ich bin Bebel. Dann tragen Sie das Papier mit einer anderen Frau. Das glaubst du nicht. Das ist das Schlechteste, wenn ich...
Herr Leutnant, wissen Sie eigentlich, wie man ein Arschloch neugierig macht? Nein, wie denn? Ich erzähl's Ihnen morgen. Das Mädchen sagt zu seinem Verehrer, hättest du Lust auf einen schönen langen Spaziergang? Der Mann antwortet, natürlich, sehr gerne. Darauf sie, dann lass dich nicht aufhalten. Wer würde nicht nach Hause wollen? Das Häschen zum Richter? Hat die Vollmacht? Der Richter stolz. Ja, hab ich. Thank you.
ist kein riesiges Loch mehr in der Mauer ist, du Idiot! Der Hauptmann hat ununterbrochen geflucht. Ich würde das alles gegen eine Flasche Branntwein eintauschen. Eine Frau hat meine Kraft, die schickt mir den Weg der Oberste übernahm die Sache. Ich würde das alles gegen eine Flasche Branntwein eintauschen. Mit einem einzigen Schuss. Ich würde dann auch mit einer ohnehin der Arme kommen. Ich bin hinunter in meine Füße. Ich bin halt von Minuten weit wieder so lebendig, Kameraden. Ich sag euch, voller Mut und bereit, die gesamte Armee anzugreifen.
Komm her. Gute Arge. Mama, kan gjør du her? Følg etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Følg meg. Hva har skjedd? Skal du til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Kom snart. Pass døra. Skynd deg! De her! Skynd deg! Flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Thank you.
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Kom igjen. Lastebilen. Nå med sjansen. Fort. Før de kommer seg over bro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Solveig! Det er ikke kommando. Det er dotter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Come on.
gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette frem med deg. Hei. Våkne opp! Solveig, våkne opp!